publikummene. Jeg har alltid lyst til å gi mindre snevralgi. Og hemifasiale spasmer. Jeg har 6 prolapser I ryggen. Jeg har et bein som ødelagt. Jeg hadde et slag I 98 som ga meg alt dette her sånn, så jeg har gått og belastet kroppen med feil. Jeg har psoriasis arteritt, som en autoimmun sykdom. Jeg begynner å få dårlig syn, som cannabis hjelper meg mot meg. Det hjelper meg mot appetitt. Uten cannabis så spiser jeg stort sett bare to tredjedels full kopp med havregryn, sukker og vann 3 ganger daglig. Det ikke noe særlig godt, liksom. Så må det hjelpe meg til å sove. Det hjelper meg med egentlig veldig mye, og det hjelper meg til å stagge den sosiale angsten jeg har.